Jeg håper jo både det musikalske og hele opplegget at det skal bli sånn at de som kommer, skal tenke at jøss, Kongsvinger, altså. Den heter De utålmodige av hjertet. Den består av 10 låter, derav én coverlåt. Så nesten alle folk spør meg hva tingene mine handler om, så er det en del. Det handler om savn. Det handler om å savne folk som har blitt borte for deg, som har dødd fra deg. Og samtidig så er det jo en samling sanger om å være til stede i sitt eget liv når man er 55, og også hva skal vi si, være høy på den energien man får av å spille rockemusikk, da. Og det som har slått meg gang på gang når jeg hører den plata her, er at på en mystisk vis så låter den som noe som hadde vært dritkult i 1985, liksom. Og det var jo da vi var unge menn, vi i bandet, liksom. Så det låter som sånn kul 1980-musikk spilt inn i moderne tid, da. Så det er jeg veldig fornøyd med. Det er en glede av å være, altså vi er jo menn fra, hva er vi, 52 oppover, altså liksom kjernen i bandet, da. Og fortsatt liksom føle at når vi går på en scene sammen, så blir vi 21 igjen, liksom. Det er ganske magisk, egentlig. Vet du, det første jeg tenkte var at jeg syntes den låta var mye jeg likte den låta bedre enn jeg kanskje har likt det bandet sine låter tidligere, da. Det var en låt som jeg umiddelbart likte. I år er det jo 30 år siden vi ga ut Greetings from Stuckville med Hard to Marry. I min verden og min oppfatning kanskje det er en av de mest legendariske platene som har kommet ut i Kongsvinger. Og der spilte jo jeg og Anders Bønsdal, som fortsatt spiller med meg i Babylon Badlands. Og sangeren vår var jo Dennis Kamphaug, som gikk bort i fjor. Og den handler jo om det derre brorskapet, det slektskapet man får gjennom å spille i rockeband. For har du spilt sammen med noen, så blir det jo liksom familien din for resten av livet. Jeg hadde egentlig ingen plan i det hele tatt. Jeg bare satte meg ned og så bare hørte jeg på låta mens jeg satt og tegnet og drodlet og laget meg ideer, da. Og så bare satte jeg i gang, og så bare ble historien til mens jeg jobbet meg fremover og mens jeg liksom skapte dette her universet, da. Og liksom så tenkte jeg, her kan skje i det universet her, men egentlig så kom jo liksom plottet, da, kan vi si, kom jo ganske fort og naturlig med utgangspunkt i låta, Dennis sitt forhold til Levi og ja, disse interne saker og ting, da. Og jeg og Dennis var jo liksom, vi var brødre uten å ha samme mor og far, kan du si. Og det er en linje der som går noe sånn som vi slåss slik som bare brødre kan, og sånn var det jo. Jeg og Dennis var verdens verste venner, eller verdens beste uvenner, alt ettersom. Dennis var en kødd, og han syntes jeg var en kødd, men vi var hverandres beste kødder, og jeg savner han veldig.